Det er mye som skjer på Ranheim, men det er ikke bare på Ranheim. Det skjer i mange, eller i flere, i hvert fall lokale sentrum i Trondheim nå. Og da er det jo viktig at folk engasjerer seg i utviklingen av nærmiljøet sitt. Og vi har jo laget et sånt innspillskart da. Innspillskartet. Her, akkurat her vi står nå, så har vi jo fått forslag om et... Her er det veldig trist trafo med dårlig vedlikeholdt grusplass. Hva med å få det litt grønnere her? Det er et sånt eksempel på forslag vi har fått inn. Og vi har også fått inn forslag, synspunkter om at denne veien her er mye trafikert. Det er masse unger og skoleunger og syklister og fotgjengere som fær, og folk føler seg ikke helt trygge på denne veien her. Så sånne type innspill er jo verdifullt for oss, og vi vil ha mer av det, for at vi tenker at det gjør planleggingen vår enda bedre. Så gå inn på framtidstrondheim.no og gi oss innspill.